som gjør sånn? Nei. Ok. Oi, oi, oi. God bil. Wow. God plass bak, altså. I dag har vi fått låne Volvo sin første helelektriske SUV, XC40 Recharge. Yes. Den har høy bakkeklaring, soltak, hengerfeste og selvsagt masse spennende sikkerhetsteknologi som vi vet Volvo er eksperter på. Den har også noen stilige elementer som veskekrok foran, bossband, laptopplass i døren og stemmestyrt Google-assistent. Mye utstyr altså. Det er perfekt for kallelsen. Det er et beis. Det er et beis. Ai, ai, ai! Velkommen! Let's go! Velkommen tilbake! Endelig er vi tilbake. Denne gangen så har meg og Palle tatt med oss Tore og Jaffet. Det er A-lag som sitter her nå. Så det er kremen. Det er krem de la krem. Det er back four. Det er... Det smeller i dag. Det er back fireen fra siste matchen. Det går to vei. Det er de største profilene. Sånn er det bare. Det sier bare litt om angrepsspillerne vi har i klubben. At når det er fire trause forsvarsspillere som... Som sitter her. Som styrer kjappen. Så... Dette er håndplukket fra administrasjonen i Brann. Så... Bare scouting. Det sier jeg. Ja, vi vet det, Åsmund. Åsmund, slapp av. Du er kaps, men. Vi sitter og chit-chatter. Vi har introen her. Ja, men du, vi har fått med oss at du... Nå kører vi. Nå kører vi. Ja. Det blir jo litt rart å vise Jeff byen. Han har jo... Han forlot oss jo, og så kom han tilbake. Han var jo på et lite utland, som vi liker å si i klubben. Litt utland, etter. Kom tilbake som en bedre spiller. Uten tvil. Men Pedersen har jo aldri vært utenfor... altså, Kame Haugesund. Nei, dette er jo nytt for meg. Stor by. Oi. Jeg har gått med i bilen flere ganger allerede. Ja, du har det. Det er litt sånn at når dere er fra Haugesund og spiller i Haugesund, så er det det Brann man vil slå, ikke det? Jo. Å være som Brann. Men vet du, er det ikke det? Brann og Viking. Ja. Stemmer det. Stemmer det. Hvor skal vi hen først, Ulfe? Hæ? Hvor skal vi hen først? Vi skal først til Landås, og så skal vi til Sletten. Jeg må innrømme at personlig så har ikke jeg vært så mye her ute. Fordi at du er fra? Jeg er fra Mjølkevann. Har du noen gang hørt? Ja, alle hørte han. Hørte du om det, Hæ? Jeff? Aldri. Nei, men Jeff, det er det du må skjønne. Det der perle er altså, litt fikk... langt nord for oss. Jeg skjønner at det er utenfor byen, er det ikke det? Hæ? Det er utenfor byen. Det er ikke så langt. Hva, Pelle? Det er ikke... Det, han er jo en... Han, du vet hva bonde er for noe, sant? Nei! Ja, ja. Det er jo 25 minutter, men! 25? Hæ? Det er ikke mye. Max er 18 minutter. Hæ? 18 minutter er max. Men vi har jo en ny landdosser her. Jeg setter bak her. Kjøpte en ny kåk. En eller annen plass. Jeg har kjøpt leilighet på nett. Men er det du som har kjøpt den, eller? Det er Torbjørn som har kjøpt den, ja. Men har du sett leiligheten selv, eller? På bilder, ja. På bilder, ja. Men jeg sendte far med det, og han mente det var no-brainer. Og så var jeg litt sånn i tvil, men da ble han drivforbannet på meg. Så da bare kjøpte jeg. Gidjekeina med pappa. Det er den der, Pelle. Ja, Bruno, her skal Tore mye... Bruno bli. Nei, Brann Bergen. Nei, der også. Kvit å bli. Rød å bli, kanskje. Rød å bli. Det er ikke mye brun. Bergen stråler i dag, ja. Det er jo fantastisk... Voldsomt vær. Men har du fått noen spørsmål? Ja, jeg skal bare kjøre i gang, eller? Tore! Nei, ikke begynn på meg, da. Tore, du er helt ny i Brann. Stemmer det. For de som ikke kjenner deg så godt, da. Hvor mange mål har du skåret i Eliteserien? Jeg tror det er... Ja... Null? Er det null? Det er null. Er det det? Ja. Det er jo mange kapper. Oi, Pelle. Men det tenker jeg å forandre på nå. I år skal jeg bli målmaskin. Jeg så jo det på trening i dag. Jeg var oppe... Han var over midten. Du må få til... Var inne i femmeteren en gang der. Men hvor mange kamper har du litt senere? Spør her eller om det. Ja, det må jo du svare. Hvor mange kamper har du i Eliteserien? Nei, 107. Hæ? 107. Har du så mye? Ja. Hvor mange har du i Eliteserien? 20 et eller annet. 20. Hvor mange starter har du i Eliteserien? 5. Men hvor mange mål har jeg, Tore? Har du flere mål i Eliteserien enn Wolfa starter, Pelle? Har du det? Ja, jeg har jo fort det, da. Nei. Nei. Det har jeg ikke. Jeg har 4 i Eliteserien.
og stille dere begge to i baksettet spørsmålet med, til både Jeff og deg, Tore. Herlig. Men at nå har dere bodd i litt forskjellige byer. Ja, litt forskjellige byer. Haugesund, Bergen. Haugesund. Haugesund, Bergen, Bodø. Ja. Hva er beste byen da? Hva er fineste byen? Her er det viktig at dere svarer riktig. Det er sånn. Uten tvil, Bang. Uten tvil? Ja, uten tvil. Men hvor er du fra i Danmark, Jeffy? Ja, jeg er fra København. Men, Bodø, altså Bodø... Bodø-Bergen er ekling. Ja, men det er jo ikke noe... Nei, kan ikke sammenligne det. Nei. Kan vi ikke sammenligne Bergen med Haugesund heller? Nei, det kan vi ikke se da. Yes. Men jeg er jo glad i Haugesund da, det er jeg jo. Ja, men... Sant. Du kan ta gutten ut av Haugesund, men ikke Haugesund ut av gutten. Men hvordan tror vi det blir å spille Elitserien her da? Nei, det blir jo vanskelig for meg å svare da. Hva er forventningene? Forventningene? Ja. Gullet skal hjem. Nå har du sagt det. Vi blir topp 2. Vi blir topp 2, og det blir ikke nummer 2. Ikke det er topp 2, og det blir ikke nummer 2. Ja. Den er jeg med på. Men skal vi ta litt spørsmål fra supporterne? Ja, det var fint. Mm, det var fint. Hvem på laget har dårligst klesstil? Klesstil er personlig, Wolfie. Du må jo bare slenge. Altså, her i denne karpol her, så bare slenger vi. Problemet for meg er jo at jeg har vært på treningsleir med folk i 3 uker. Jeg har jo ikke sett stilene deres. Altså. Dette er litt mer insider. Ja. Og en, der personlig ikke bruker meget tid foran spejl om morgenen, tror jeg. Det kan være andre årsager. Det kan være Wolfie. Hæ? Men det er det, er du helt syk? Jeg er helt syk. Jeg er jo drip king. Jeg støtter. Og det kan være, fordi han har jo lang tid at kjøre til træning, så han har simpelthen ikke tid til at... Jeg bliver så dumt. Men bare for at... Jeg har en kandidat til. Det er Aune Heggebø. Ja. Det er mye rare kombinationer. Dyngeland klæder sig også tvivlsomt. Men han er også på cyklen hver morgen. Ja, Dynge er jo, han er jo afhængig af at ikke frise på vej til træning. Så det er jo mere praktisk. Ja. Men han ligner en, der kommer netop for... Ja. Vi tager Dynge over Wolfe. Men Jeff, det er helt sygt, at du nævner mig. Jamen, jeg er lidt skuffet over dig, Wolfe. Hæ? Ja. Men du elsker jo de her sneaksene dine, sant? De der dunksene. Det er jo oppe på Lyon, bro. Ja. Det er jo de jeg går med hver gang. Jeg går med de hver gang. Jeg har jo... Nei, jeg har jo flere. Ja. Jeff, det er jeg overrasket. Men jeg synes det er digg at Jeff kommer med dem. Nei, men jeg synes det er... Viktig melder. Jeg synes det er totalt... Jeg synes du er veldig fin før, Wolfe. Men du har lidt mere at gå på, føler. Jeg har mere at gå på. Ja. Det er ikke... Men vi skal ikke skryte av gutter, da. Altså, det er ikke mange som skiller seg ut i kledsveien. Ikke modshow når vi kommer inn om morgenen. Nei, det... Jeg synes, personlig synes jeg Jeff er jævlig dårlig kledd. Det var spørsmålet fra Erlend Martinsen, så takk for godt spørsmål. Ok, den er jo litt gøy da, fra Bjørn Reksten. Er bokstaven H i Tore stum? Bokstaven T er stum. Den er stum. Jeg har hørt den før. Ikke fornøyd med den? Nei, ikke jeg fornøyd med den. Det var fra Bjørn Reksten, så du må merke deg en annen. Hvem var det igjen? Bjørn Reksten. Ja, tror du finnes hva som. Fra Aksel, hvilken match gleder vi oss mest til? Jeg synes at Lerkendal er fett å spille på. Rosenborg. Ja. Det er jo liksom, hvor mye tar den? 21 000 er det? Ja, det er jo de gresskampene for deg. Ja. Viking hjemme? Ja, Viking hjemme. Viking borte. Forhåper at banen er bedre denne gangen enn når vi møtte Viking hjemme sist. Ja, det var ingen sjo. Det var jo vannkampen. Ja. Jeg gleder meg litt til Haugesund borte, faktisk. Ja. De har klippet græsset i år. Og Haugesund hjemme. De nekter å klippe græsset i fjor. Hvis de klipper græsset. Ja. Men skal du ha... Her er festplassen. Festplassen. Det er ikke mye fest der, men... Det er forhåpentligvis en dag, når gullet skal hjem. Ja. Så er det da 100 000 bergensere. Er det her de altså? Hæ? Det er det en del jeg pleier på. Ja, her er godt brød. Det er godt... Det er godt brød. Ja, men det var ikke det jeg skulle si, men... Det var det du skulle si. Men Jeff, spørsmålet til deg fra Ludvig her. Ja. Er det vanskelig å forstå norsk, og spesielt bergensdialekten? Det synes jeg ikke. Jeg kjemper mer med noen andre. Gjerne. Jeg blir nødt til å si ditt navn igjen, Wolfe. Men vi to skjønner ikke hverandre super. Hva? Jeg skjønner jo av og til hva du sier. Ja, av og til. Men jeg skjønner som deg og Simba som må snakke engelsk. Nei, vi snakker engelsk til hverandre. Engelsk til hverandre. Dansk og svensk står og snakker engelsk til hverandre.
Tore, hva er det her for noe? Hva da? Spørsmål. Hva ligger her? Sentrum. Ja, men hva er... Hva er over på andre siden? Hva er over på andre siden? Brygger. Hvilke fjell er dette her oppe? Det høyre er for oss. Den har vi to. Ja, men altså, Ulriken? Nei! Nei! Tore. Ja, hva heter det da? Hvis det ikke er Ulriken, så er nei, det... Nei, men altså, dette er jeg ikke dårlig på. Fløyen. Fløyen, ja. Å, herregud. Det skal du faktisk vite. Ja, det, men det er heldigvis kjent, om folk som klipper dette, så det er fint. Hvem vil dere ikke ha med på en øde øy, da? Isak tror jeg har null å bidra med på en øde øy. Ja, det er faktisk helt enig. Men der, så du må jo ta med Nicky også, da. Altså Vassberg. Hva skulle han tatt med seg? Altså, hva skulle han bidratt med? Han hadde med til PlayStation. Jeg hadde aldri tatt med meg Tore, for han spiser jo alt for mye. Stemmer det. Så vi hadde jo døvet på... Så ikke jeg hadde bidratt så mye med det andre heller. Vi hadde døvet på... Det var god stemming da, så lenge... Ja, ja. Altså, det er ikke for egenskapene dine, det er bare fordi du spiser for mye mat, altså, rett og slett. De som mennesker, Tore, det tror jeg måske jeg tar deg med. Men vi skal rett og slett ta oss en liten tur inn på akvariet, boys. Oh, ja. Ok, gutter. Nå er vi på akvariet. Nå skal vi inn og mate pingvinene. Ja da. Let's go! Let's go! Jeg skjønner ikke hva du mener. Nei, det går fint, det. Hei. Hallo, hallo. Jeg skal jogge hele veien nå. Ja, ja vi har spurt det. Ser du, de står som sa Jeff. Det er en ganske spesiell teknikk. Ok, følg med teknikken her. Nå, se og lær. Wow, wow. Du. Det er et beist. Jeff. Nei, det er bra, Tore. Bare strål sånn. Nei. Nei. Slager sånn. Rejected. Det er backen, det er backen. Du hadde så gøy teknikk. Aldri sett menn bevise så mye på maten. Ja, ja, ja. Hvorfor tog du min? Det er min! Du, ikke bli... Ikke bli... Det er min! Se! Nei, nei. Du! Det er min! Der, ja! Nydelig! 4-0-0-0! Jeg prøver her, men... Det er Becky på venstre siden. Det er din! Det er din! Det er din! Tore! Nei. Tar du? Du, det er spissen her, boss! Ja. Kom her. Det er ingen som vil komme til meg. Det blir... Jesus. Oi, få den, stopp han inn. Skopp han inn. Deilig, Wolfie. Du må holde lenger fremme, Jeff. Bra, Tor. Jeff, du ser livet der, du. For satan, Wolfie, men hvor kom den fra? Hvor kom den fra? Han heter Jude. Hei, Jude. Er du dansken og dansken? Ja. For satan, men. Nei, jeg er ikke i min comfort zone. Gjør det, boys. Det var bra, det. Jeffy, koser du deg? Nei, det var fint. Ok, det var ikke det jeg regnet med. Det var veldig gøy, da. Ja, det var morsomt. Jeg har aldri fått det før. Nei. Den kommer heller ikke til å ske igjen. Nei, det var morsomt. Det er tinghuset. Ikke det er tinghuset. Spør du meg, så spør jeg deg. Jo, jeg tror det. Det må være det. Og her, litt nedi gaten her. Så har de beste fastfooden i byen, vil jeg si. Asian street food. Ekstremt godt. Nei, nå må du slutte. Nummer 11. Nå må du slutte. Tore, nummer 11 på Asian street food. Ikke hør på han. Ekstremt god. Han her, dere har hørt hvor han er fra. Ja, kjør han nå. Og så kommer du tilbake i morgen. Hvor er det du er fra? Mjørekål? Jack Rapids. Mjølkeråen. Mjølkeråen, sant? Altså... Og det er byens perle. Nei. Det kan jeg bare si med en gang. Hvem stoler dere på? Meg eller Wolfe? Jeg går med deg, Wolfe. Ja. Har du fått beskjed om å være imot meg på alt som skjer i dag, eller? Du bor ikke i byen. Du er ikke byens perle når det ikke er byen. Her har vi faktisk en liten konkurranse. Ok. Det er dere to i baksettet. Vil dere høre straffen først, eller spørsmålet først? Ja, straffen først. Straffen først. Straffen er at dere... Ok, jo. Dere må ringe vår kjære fysio. David Tovi, altså den som svarer mest feil på dette spørsmålet, må ringe vår kjære fysio David og si at dere må være helt dønt seriøse. Ja. Hei, jeg sklei når vi skulle mate pingvinene. Jeg knakk hånden. Jeg er på vei til sykehuset. Hva gjør jeg? Nei. Jeg er mest sannsynlig ute i flere uker.
Og så skal vi se hvordan han reagerer. Men er dere klar for det? Ja. Oh, det, jeg burde ikke visst straffen, altså. Ok, spørsmålet. Hvor mange tellende kamper har jeg spilt for Brann siden jeg sist skåret et mål? Nei! What? Uff, den har jeg en god idé om. Ja, det er siden du sist skåret det. Du sa du hadde skåret mer enn meg da, jeg er litt sånn... Det skår ikke så mye til da, men... Skår du i fjor, Wolf? Wolf, skår du i fjor? Pelle havde 4 i Obersligaen, så kan du også have scoret. Ja, kom med kæmpe bord. Jamen, det er jo voldsom straf. Jeg siger, du ikke scorede i fjor, Wolf. Ja. Okay. Så jeg siger 34 kamper. Ej, spørgsmål. Og så får han mere tid nu? Ja, du må svare. Det er jo under... Jeg tipper, du ikke scorede i fjor. Er det en... Mange nazister. Jæklig mange nazister. Men du scorede ikke i fjor. Jo, du må ha scoret ett mål. Men som skjer, Wolf? Ja, tipper, du må svare noe. Ja. Ok, jeg tipper... Du scorede 34. Jeg sier 35. Jeg sier 20... Nice! 20... 7... Jeg skåret 0 mål i fjor. Jeg hadde heller ikke mye mål i livet, skal jeg si deg. Har du ikke? Det var fattig 3. What? Men, vi har en vinner. Ja, men lipo. Vi har en av dere som er midt på. Midt på? Og det er Palle. Ja, yeah! Det er så 27 deilig! 27 kamper siden jeg har skåret. Oi, bare... Så vinneren... Sitter her. Det er Jaffet. Nei. Takk for det. Takk for det. Det er bare, det er bare ring. Det er bare ringe, da. Det er bare ringe. 27 kamper. Jeg tror... Har ikke mobilen med meg. Men du må ha høytalen, sant? Og du må være helt seriøs, sånn. Jo, men altså, det går jo ikke. Jo. Så dumt. Det er gøy at han står på. Det er en gøy stoff. Ja. For jeg kommer ikke til å huske, jeg kan ikke si engang. Husk lei og tråkket over. Men altså, så si dumt. Du er på vei til lege nå, eller? Så... Legevakten? Du mister en finger. Nei. Si du mister en finger. Ja, men du kan jo spille uten en ting. Du må bare spørre om det... Kan... Taper jeg alltid sånne leker? Du må si sånn, du er mest ute i flere uker. Hva skal jeg gjøre? Fingeren, du har mistet en finger. Nei. Jeg har ikke mistet en finger. Det er så dumt. Si du enten har tråkket over, eller knokket armen. Høytaler. Ja, jeg har høytalarm. Dette blir dårlig, altså. Nei, han svarer ikke. Ja. Skriv melding. Hasta. Ja, hasta. Det er haste. Jeg måtte ringe. Oi! Ja, ta den. Hei. Hallo. Hei. Jeg klarte å drite av mute på når vi var på carpool. Nei, vi skulle mate den opp i min her, så klarte jeg å tråkke over. Ok. Ja, altså, jeg på høyre, samme ankel. Kan ikke du komme opp på klinikken? Jo. Hvor er du nå? Nei, altså, jeg var jo på vei til legevakten. Er du på vei der nå? Neida, det er... Kjempe! Nei, jeg begynte når du snakket om legevakten, så begynte jeg faktisk å ha på en avgjent. Ja, nei, det... Ja, det var en god, sant? Det er Carpool. Du er med! Du er med! Den største drømmen... Vi har jo oppfylt den største drømmen din. Nei, nå er det noe her stort. Røyteren går på Robert og sender inn spørsmål, ja. Har du noen spørsmål? Hahaha! Hasse! Come on! Ja, det er fin den der! Yes! Hei! Hei! Takk for turen, Pelle. Ja, ja, boys. Da var vi rett og slett fremme på friden med Minde. Hvordan synes vi det har gått? Veldig bra. Overraskende godt, synes jeg. Skal vi ha en sånn quiz, avslutningsquiz på... Hvor vi har vært, og... Nei. Det kan vi faktisk ha. For du sier da, Nala. Da sier vi tusen takk for at dere så på nok en Carpool-video. Vi håper vi kommer tilbake. Ja, det gikk veldig bra, det der.